søke på jobb. Jobbintervju for første gangen. Jeg er litt nervøs, men jeg husker far min sine kloke ord. Ta det med ro, vær helt avslappet, og ta gjerne en kameratslig humoristisk tone på det. Det går nok bra. Jeg har på min nye dress. Hunnikken sklir opp i røv, og skoene lager lyd. Jeg må vente et helt kvarter før jeg slipper inn. De sitter der, tre stykk. Glatt slikker bakover, og dyre slips ser knallhare ut. Jeg hilser på å få sette meg i en myk kinnstol. De småsnakker litt og sier at jobben er veldig krevende og mye ansvar og greier. Den ene spør meg hva jeg kan. Og herregud, spør meg nå heller hva jeg ikke kan, sier jeg og smiler lurt. De blir helt alvorlige. Den ene kremter og spør meg hva jeg har gjort før. Jeg har gjort faen all slags. Jeg har gjort rundt omkring både ditt, og jeg merker at jeg gjør det ikke så veldig bra. Best å kjøre linja helt ut. Kunne vel gjort driten uten å tenke meg om, sier jeg og ler rått mens jeg slipper en brump. De sier ingenting i det jeg lynkjapt smeller over i pulten og gjør akkurat som jeg har besvimt. Helvete, tenker jeg. Det røyk den jobben.